Ja. Og I føreske King James sagt du nok så nekv bindestrikker. Og i langre åren som man ikke så vane ved å suttja hesthælernar. Hei du ser hatta som 8 år, så hei du må lukka hukt etter hva stender her. Hesthælernar. Men du kan heller ikke ståle det sundur. Hesthælernar. Ja, hva gjør man så kommer man noen bindestryk i. Til fyrir jeg viser at dette 8, men en bindestryk ui her for at døyla det sundur på en måte. Hva gjør man så til her? Jo, til fyrir at det skal være lettere å lese hesthælernar. Men så pointet at han så stendur så at røymævur. Ja, det gjør man ikke vi. Til at det et ord som mer kjent, men hesthælernar kanskje ikke så kjent. Og så det et annet her som jeg husker jeg nevna. Her stendur tilogningar epistelen. Jeg vet at strengt tidlig 80 at det var 8 år tilogningar epistelen. Men det ble så lengt. Tilogningar forholdsvis avkjent år, og epistelen òsne. Det nærmere å lese, man skal takke hatt for i ødlun, altså. Man tenker hatt for i ødlun, man iverviger allting. Man gjør seg ikke betongregler å fylja, bare for å fylja. Ja, men vi har oss av loven her, hun skal fyljas. Nei, i røver ikke. Man har det sammen hvis det best. Man kan bindestrykk og hvis det best. Og man døyler år sundur hvis det best. Og i tøyføren. Tilogningar epistelen best sundur, tøy det sundur. Her tror jeg vil si at her nær og i år hava bindestrykk og ikke. Her det såleis at hovedsakelig det så at visse 8 år til hesthælernar, hvis man har valgt å hava bindestrykket ute som her, så det såleis utdrøkken alle bøkene. Men hatt ikke et så viktig ting at jeg henger meg ujasen her, altså. At hvis det kanskje nekra fer, så ikke lykka langt fram i bøkene, at så det en feilur, det det slett ikke. Tog at Bibelen skal huksast, du må skilja til etter en bøk som under byrjan, at om du kanskje gjerst det her og en åre som her i byrjan i bøkene, men så knappt så sier du så nei, jeg hadde pyrkja vera mer, nå har vi det sammen, etla sundur. Og så det ikke lykka som det var fyrst, men sånn det arvuse, så det ikke en feilur. Det ikke en feilur. Det bare en, hva skal man kalle det? Ja, det noe som man har valgt å gjøre. Og det kan forsværast og ta en mån at ja, hvor skal det være lykka? Man kan skal velge døyla et år som forholdsvis avkjent for å gjøre leseren venan vidt det. Men så tar en våren venan vidt det, så kanskje man kører det sammen. Eller man kører strikna bort og lett det være sundur. Men jeg har unga betongregler om at det jeg synes ikke unga grunn til å hava det. Her stått litt døme om at jeg tar seg om det her 4. Jeg tar at her som døme som stod av en container, og en dag inn i heiskund, og en dag inn i heiskund stod bare ut i 8, utan nekka komma, og en dag inn komma i heiskund til åneiut. Her stendur Naftali en hint letten leis. Naftali en hint letten leis. Han gjør føverår. Ikke Naftali en hint, komma, letten leis. Det prøves ikke. Du hadde mer flautant, hadde mer bont. Naftali en hint letten leis. Ikke komma som letten leis. Nei, hadde en annan skrivingar hotter. Hadde en annan skrivi hotter le. Naftali en hint letten leis. Det mer skaldslitt. Det mer skaldslitt, og til nekka som øyder skaldslitt fralse. Du kan fære i et annet gir, òsni ui
Kvart vi viker tegnsetting, at du sier, heter listarligt, skaldsligt, ta kjem man bort fra et betongreglun, ta gjer man mer som man vil. Og det ikke feil, til man sier det, ja, men det gjør som man vil. Og særlig at man sier fremst i bøkene, når du leser en bøk, så skal du lese det som stendur fremst i bøkene. Han som har skrivet eller gjør bøkene ut, hva han sier disse tingene. Hva stendur teknisetting? Og i førske King James, her stendur en særlig fragrøying hinnar særlige målslige regler hesarar bøkar. Her stendur teknisetting FKJ, førske King James, biblenar, sin egen. Hon sin egen, hon sin egen. Ja, så ikke lykka som at her moderne som vi har lært i folkeskolen. Ja, det akkurat hva nytt gjør. Hon sin egen. Hon ikke lykka noen øren. Hon har sitt egna gir, sitt egna spår, sin egna ras, sin egna lauer, sin egna tankagångt. Hon i utgangsstøyen helt ans og teknisetting ensku King James biblenar. Her teknene komma, semikolon, kolon og punktum sett som stivvisar sunderdøylingar av menga longu setningun biblenar. Eika komma og semikolon væresligane voren sett inn i første King James, men punktum og kolon sett som i King James biblenar. Kolon ikke brukt i samband med framsagner, og heldur gasareio. For jeg minner av at Bibelen ikke jærisk, hon Guds høyla i år. Grunden til sjåvande at man brukar bindestryk på handavatten som her Jeremia 6. Eldstekin. Hvis det ikke vær, så det eldstekin. Altså det var til ringt til negg verre at lese et ord som samansett som du ikke venner via sutja. Da måste du lukka som du måste ordentlig stand og tidja det. I stedet for å ta det her en bindestryk på en av det, og sette opp på et eldstekin, at det kjøtt avgrøtt, nevnt å lese. Og når grunden at først sånn at man sier at år skulle være samansett, ikke sundur, ikke eldstekin, ta det elds, så elds en parster av tekin. Til det kvarsfall. Av enskun det sjåvande arvuse. Sign of fire. Of stod kvarsfall. Sign of fire. Det elds tekin. Men jeg har ikke vilja haft dette som oit samansett undalit år som du ikke klarar å lese. Trygt i et løy, så har vi hukk som leseren. Du heldig til før skal King James ringa lesa. Nei, jeg har gjort henne lattere å lese vi gjøre hetta. Og hetta har vi brukt tvørst og jøkken bøkene. Her som det samansett år som før skal lesende eia kjenner attor. Tlums her, virkesgær. Nå har vi valgt, hva brukar man til at avgjøre det her? Jo, man brukar en kjenslo. Man har en kjenslo for hva innanfor og når det for ivre marsk. Her sender kvaldar skugganer. Til øyne gjør vi langt av året. Hvordan det bøkstaver i. Her jo korsen strik i kvaldar skugganer. Jeg har ikke vilja haft det her som et lengt eggvisligt år. Det er døylig det sunter. Man har egentlig vilja haft det døylig sunter, men ta brydet og øysene vi nekkar grunnleggende skriveregler og i føreskål. Tog vilt vi hava det samansett, men det vil si at jeg har gjort oss for midlending. Det ikke sunter, det heller ikke saman. Det et samansett år vi en bindstrykum. Som gjør det negg lattere lesa. Tog at Bibelen skal være sånn at tja tøymen som vilja lesa 20 syr dagen, at de skulle kunna det.
Og ta det støyta seg av år som avkjent for de lesande eianen vanligvis, så skulle det avgrøyast kjøtt. Og det gjør just dette. Det gjør det mulig at avgrøya slik år kjøtt. Ja. Nummer kapittel 6. Vers 13. Og samkomo tabernaklen. Jeg vil ikke vilja haft det her samkomo tabernaklen ut i 8. Samkomo tabernaklen. Det døyler et lengt år og i passalige parster. Vi en lengar bindstryk og det vil si at det 8 år. Samkomo tabernaklen. Og ta hjelper til lesende eianen, helt betydelig. Men legg mest til at jeg vet vel at man sier i folkeskolen og lærerskolen og alt det tvattelig her, det som det her sier man nei, det skal man ikke gjøre. Vel, lett det så bare være ved å gjøre det. Her har jeg ikke å si. Under fri offra slåtteroffren. Fri offra vi en flertalstegn her. The sacrifice of peace offerings. Så det heter, hendan Bibelen altså 100%. The sacrifice til slåtteroffer. Under fri offra bindestrykka slåtteroffren. Det under the sacrifice of peace offerings. Låt oss vite om det skjer her. 6 og 8. Under the sacrifice of peace offerings. Peace ointel, offerings flortel, the sacrifice ointel. Under fri offra. Her det til at offra. Ja, hvis det var offers, så var det ointel, men jeg har korstet her flortalstekten her for å framerke at det flortel, offra flortel, likevel. Men det er noen føringer som ikke skiljer det. Hvis du fri offers slåtteroffer, så det 8 offer. Men fri offra slåtterofferen, så det the sacrifice of peace offerings. Offer flertall, men slåtteroffer ointal. Ja. Det framerker at det tekner her. Og om du ikke skiljer dette her, det et problem. Til fri offer, til peace offerings, først du så bort til 8 offer og 2 offer. Du varst ikke om at det fri offer og var det til 8 eller 2? Var det 8 eller flere? Begynner å skje i fyrstand. Det var altså flere. Peace offerings S her på en. Det viser at det her flertalstegn her, det luttla vei her, oppi her. Det viser det. Men det Bibelen 100%. Læt ikke hva det sier. Det er tus jo dora meta det, eller legger han ikke ut det. Det måste du bare takka der av. Så er det et problem. 5.30, etla tøy ostbrellnis anden. Ostbrellnis anden. Hatt det særstakt ord. Her som jeg har valgt å køre en bindestryk og i fyrjat. Det egentlig her fullt av åren som du ikke ser for. Ostbrellene, hva det er? Jeg tror at et år som smøyet til først King James. Han av rattleseren som var i havn. Han skjeit det året opp, og det ble så brukt. Og så det til ostbrellene til alt en sett av fyr. Ja, så først du her, ostbrellene. Her. Brellene etter ost. Det brettlast etter ost. Ja, det det som øyder jalousi.
Jalousi. Ostbrellene. Nytt år. Og et ny ire. Et nytt år. Ja. Og hvor jeg har sagt øvensjuka eller elgesjuka for jalousi? Hvis du King James Bibelen sier our God is a jealous God. Jealous. Okkara god en ostbrettlen god. Han ikke sjalu. Han ikke elgesjukur, han ikke øvensjukur. Han ikke sjukur. Når han brettlast etter okkara ost. Han vil hava okkara ost, hva ost? Til kærløyge. Han har retten til okkara fulla hjertans kærløyga. Okkara fullu hjertans ost. Og han brettlast etter du. Det det som bor ut i at God is a jealous God. Okkara god ein ostbrettlen god. Exodus 20, vers 5. Du skal ikke bodja nyer til sjálvan fyrir tøymon, eller tæna tøymon, hverjum avgodun. Eller øren, eller goda myndun, eller nørkun øren enn herran. Tui at herren godtun jo en ostbrettlen god. Ostbrettlen, han brettlast etter tun, han brettlast etter å få tunna ost. Han vil hava høyla tutt hjärsta. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God. Han det altså vannlater, til nekka humbug, vannlater. Nei, han ostbrettlen. Ostbrettlen. Han ostbrettlen. Og han skal hava alla mine ost. Gjev til honom osten i alla tøyna. Amen. Sars du som leser det her tralldøms strika husen, tralldøms, hva du gjørst at det her, hadde vi ikke gjørst. Det du ikke skriva. Du skriva. Og du vel skriva. Du skriva etter rettskrivingarreglum Falkaskolans. Du skriva feilafrukt etter tøy. Men jeg har valgt medvita og i lengun åren at køyrene stryk og i her. Jo, i køyrene stryk og i her, tralldømshusen, her køyrene stryk og tog ta hjelper i hessen for dem. Men tjenast du, gentu, nei, ta hjelper ikke her, her det bort, her det godt. Så gjør jeg det her, og ikke her, og jeg spør ikke, du ikke en gang spurt etter, du kan bare stande høtten og uilla. Tungt her. Exodus 25. Olju til jause, kryddarruier til salvingar olju. Salvingar olju. Her har vi valgt å kåre stryk i salvingar olju. Ikke salvingar olju, men salvingar olju. Salvingar olju. Det øysene vi til å gjøre hvordan du skal lese året. Hadde her året kunne nesten være suntur, salvingar olju. Ja, og i bringusjaldren, det har vi så valgt å lette være sammen. Og så spørste jeg hva regler har du fyrjast her? Du måste ha regler, lauer. Jeg så forstand at det bare lauer. Jeg har ikke lauer. Jeg har kjensler. Jeg har altså kjensler for disse tingene. Og jeg stavler på å vire mine kjensler for disse tingene. Og ja, jeg vire mine kjensler for disse tingene. Men god ber meg gjøre det her. Han ber meg gjøre det her. Og så har vi til vårt arbeidsvisen her, og i tøymavis, og i 8, 6 tøymar cirka om dagen i 8 år. Og ja. Og så kommer man her til at man føler at hatta skal du gjøre, ikke her pjøres det ikke, men gjør det her, hatta skal du gjøre så. Og så kommer til fyrre kanta og kassa høttene til oss og spyrja, hvor du hatta, hvor stender han vid luttlun her til å vise til god, men altså, Victor sa bibel, og rævlig nekvar bibler hava
fornøvnene til å vise til goddømen, til godhøtte, vi stauren. Hvor du ikke gjørst det? Så jeg har tøyt det seg her. Jeg har tøyt King James. Hun gjør ikke det. Hun gjør ikke det. Det er tøy. Ja. Det er tøy. Og det er mer, måste jeg si der til at jeg vil ikke brøtt. Ikke. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him. Him vi luttlum. Du pjøver ikke skrive Him i stauren. Ja, men Him, du varst til at til the Word, var du tar et navn. Ta gjerst du navnet vi stauren. Hatt et navn til, hvordan du varst til hatt et navn til Jesus, eh? Det stender i oppenberingen nødjan, og navn hans er kallast Guds år. Så det vi stauren. Og her sørst du han atter, tan personen året. Så, ja, men du skriver navn vi stauren. Men han er bare et persons fornavn, det er ikke et navn. Jeg skriver at vi stauren er gass. Det kan to øya, det kan Victor øya, to Victor kunne øya til. Jeg og King James halda opp til dette. And without him was not anything made that was made. Vi skriver det av Luttlund. Hvor jeg har skrevet av Luttlund, så er King James Bibelen skrevet av Luttlund. Og jeg har tøyt henne. Jeg har tøyt King James Bibelen. Og det er det som sier, det er det som stender fremst. Det er en trofast samviskusamlig år for år tøying av enske King James. Alt ting var gjort av hånden vi Luttlund. Vi Luttlund. Og så er du, hvis du så færer til 4 Timotheus 3:16, så stender her, og utan strusmål, mikkel løgndardømur godlig løygans. God var givet til kjenner i kjøtenen. God was manifest in the flesh. Her skriver Victor han. Ja, men han skriver det ved stauren, sier det så. Her stender ikke han, her stender god. Og det sier til at Jesus er god. Så er det for tog du skriver han ved stauren. Hva sier det? Det er bare et typografisk element. Og jeg har valgt, det er noe som to har valgt å gjøre. Teksteren sier god. Det er det som teksteren sier. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Hatta sier til at da Jesus kom, så kom god. Og ta sier til at Jesus er god. For du skriver han ved stauren her. Hva er det til? Det var ikke 8 landa. Men skriver du god, så har du skrivet det som stender i teksten, og så har du sagt til at Jesus er god, og du at han er. Først var året var ikke god, året var god. Det stender også her. Så har du hatta er god stender her til mer verst enn 2500 og 673 ferier til å skrive han ved stauren. Det kan stå øya. Det skal jeg altså ikke om. Gjør så vel. Etter Bibelen tja Victor, hvis det kan kallas det. Og som øyne kvarma sanna, største løgndarmål godsøttans, så stender kolon, så stender han som er oppenberet av i holdet. Men her stender kolon åren, og du varst ikke, dette viser nu kjem nekka, og du skriver at det var stauren, du varst ikke om hatt det er endelig en goddømmer, om hatt er goddømmeren, om hatt er om han som kom, om han er godkommende kjøttet. Jehova vittne brukar seg bøyblene, og de tåler seg bøyblene. De tåler hesa bøyblene, Jehova vittne. De velger å bruke seg bøyblene her, men de tåler ikke hesa. God var givet til kjennere kjøttene. Hesa tåler de slett ikke. Kan si det. Hvor de ikke tåler det?
Det heter andligt. Månen mellan god her og å si han til en andlig måner. Vet du vet at Westminster Confession of Faith fra 1600 og jeg vet ikke nærmere noen trus eller fors eller nærmere hun sier til at 4 Timotheus 3:16 sterkasta vers i Nye Testamentet som verger goddømløyga Jesu Kristus. Og Textus Receptus teksteren, den griske teksten som underliggende for King James, han sier Theos. Han sier god var givet til kjennere kjøttene. Heter at Alexandris Lorst, her sender han som. Han som kom, var åpenbæret av kjøttene. Jeg jo ikke åpenbæret av kjøttene, det gjør ikke med til god. Men her sender det at da Jesus var åpenbæret av kjøttene, da var god givet til kjennere kjøttene. Hetta verger Jesu Kristi goddomlega så da fløyder etter ui. Det gjør hatt det ikke. Enda en affær drever dette undan, hatt det undergrever hvor Jesus Fer etter fer. Åpenbæringen 21:4. Og god skal turska bortur öll tar fra egen torra. Altså sier Textus Receptus. Åpenbæringen 21:4 King James, and God shall wipe away all tears from their eyes. Hva sier Alexanders i teksteren? Han skal turska kvørst tar egen torra. Her sender han fremst. Han stender fremst. Alle år som stender fremst i versen, de byrjar av stauren. Hvordan sier at hatt god? Det måste du tolke nu teksten. Men teksten sier god skal turska. Det det som min bibel skal si. Hun skal si god, det stendig god, og ikke annet. Eller ikke sjøen hvis tid har hodet å brøtta god til han, men hvis vi skriver det av stauren, så kunne tid øye til. Men det vil jeg ikke øye. Jeg skal ikke om det. Jeg skal ha en bibel som perfekt, ned til minsta bøkstav. Jesus sier at himmelen og jord skulle gjenge under, men årene tja mer skulle ikke gjenge under. Årene tja mer. Og så at han var varvet sunn i år, og ångstan det. Ta nytta mer lyd at her varvet av griskun og hebraiskun. Ta gagna mer kvarsi til derfra. Ta må kunna tøyast. Og det det som bliven. Det tøyd til enska King James, og det tøyd fullkomlige til føreska King James. Gjør så vel. Matteus 5, 8, eller fra 16. Hugs ikke at jeg kommet at øya lovene, eller profetene. Jeg ikke kommet at øya, men at oppfylla. Til jeg sannelig sier tikkum, til himmelen og gjøre forgenga. Ein små stavur, eller ein stav kraukur, skal og angon vise færast ur lovene, til alt være oppfyllt. Det vil si, han sier lovene, så det gamla testamentet. Til himmelen og gjør forgenga, så skal ein småstavur til ein jota, til jot av hebraiskun. Han tar om hebraiska bokstavar. Til ein jota, til det minste stavren av hebraiskun. Og ein stav kraukur til minsta detalja, minsta strika, til det som skiler ein stav fra en øren stave. Ta i tvær staver lujast øylanegg til en stav kraukur. Anki, hversi ta minste bokstaven i hebraiska bokstaverøyene, eller ta minste kraukuren av en hebraisk bokstave skal færast. Det vil seg god til å lova varvåta alt sitt år fullkomne. Ikke gamla testamentet tøyt til grikst og i Septuaginta, nei, det hever alltid vært til av hebraiskun, og jødane har alltid haft skriften av hebraiskun. Det pregvar dette verset her. Gjør så vel. Hvordan er dette verset pregvar det? Ja, men annars kunne Jesus ikke tåse om en joto og en tittel. Han tåser, og enskun øyder at det er a jot and a tittel. A jot til en jota, og en tittel a tittel akkurat som atter parsene og en tegi her. Til en tittel. Her har det jotuna i Salm 119, man fyrir vers 73. Hatt jod.
Att en jota, att det minste stavren av hebraiskum. Og ein stavkråkur til dømes, altså en tuttel til dømes at her til for opp her, det skal være opp her, du vet. Til sånne detaljer av bøkstavene. Til dømes til at det kommer undan her, og at det for opp her. Til tuttlar. A titel. Til minst og små måneder av en hebraisk bokstav. Det vil si at det skal varvøydast fullkommen. Og det det. Da Jesus sier at det det, så det det. Eller ikke kvekk for sier. Men det lost. Bokstav, ja. Proppmetan lost og skruppe av min ansikte. Jeg vil ikke suttje en godspotter av min ansikte. Jeg vil ikke høre et ord som han vil si. Det det. Matteus 24:35. Himmel og jord skulle genge under, men årene tja mer skulle ikke genge under. Årene. Han sier ikke år mot, han sier årene tja mer. My words. Årene. Det hatt åri. Det simpelthen årene. Ja. Gjør så vel. Det som stand inn i omkring pinsasæle, og vi er i oppvarsp her, og så synes jeg det han. Prysa honom, han stender ved stauren, du helt til å være god. Ja, men det stender ved stauren. Og det var menn funnet på å gjøre så. Og skal vi vise deg noe? Det har vi ofta snakket om før, jeg flere finner nevnt det her. Men hikk, så halder det til at de gjør en ødegav og tjeneste til prysa honom. Til prysa honom, han. Og i Nehemia 95 stender så løs. Ta søttele vittaner, Jeshua, og Kadmiel, Bani, Hashabnia, Sherebia, Haudia, Shebania og Petahia. Standi upp og valsigne herran godtykkara ever og ever. Standi upp og valsigne. Sartutera lovprysa. Standi upp og valsigne herran godtykkara ever og ever. Og valsigna veri tutt durdsama navn, som opphevja oppom alla signing og prus. Guds durdsama navn, God's glorious name, is exalted above all blessing and praise. Opphevja oppom alla signing og prus til kunne standa 100 av oss og en påskastavn og prysa og i halvt 30 minutter. Og tid om det, finnes det slett, har vi ikke ilt å si om. Og til at Guds navn, hvordan er det som du stand og øyla, og stand og hoppa, og falskene oppi av paddelen og stand og trampa her, atter og fram, og ta køyrer etter tangenten og alt, ta dundrar altså, ta dundrar, og røykeren fyrir fra, og ljøsene køyra, og tid oppgeila i her. Ja, tid om det. Jeg vil bare si at Guds navn opphevja oppom, til kunne ikke prysa at det kunne opp til Guds navn, så høgt Guds navn. Guds navn, hetta sier at Guds navn høgre enn til nekran kunne prysa det. Så høgt det, til at det Guds navn. Ok, Guds navn høgt. Så høgt det. Lett dere nå færa til, nå skal du vise deg hvordan høgt Guds år det her som jeg har givet dere her. Salmer 138:2. Jeg vil tilbya møtvis heilige tempelet tøynum, og prysa tøyne navnet, fyrir tøyne elskande blutne og fyrir sannløyga tøyn. Tøy at tøy hevurst størgjørst tøyt år, oppom alt tøyt navn. Vi så her til Nehemia 95 hvordan høgt Guds navn vi kunne ikke prysa det nok, til opphevi oppom alla signing og prys. Til kunne prysa men Guds navn tar røyer oppjå. Det hagre lykkevel. Og det pura på seg plass til prysa Guds navn, det alt leie. Men han øyder ikke han øyder Herren Jesus Kristus, han øyder Jehova, og han øyder god, fægeren. Og han øyder
himmelske fægeren. Han heter fæger vår Herre Jesus Krist. Men hans år, han hever opphevet sitt år. Han hever størgjørst, magnified, gjørst av størst, sitt år, oppom alt sitt navn. Så størst som Guds navn så hever han litt sitt år oppom, at det blåa her til Guds år til blått, Guds navn til rett. Gud hever litt sitt år oppom alt sitt navn. Så at tog jeg vil give hver en år i gater. Til han vil lova varvøyda søgne år, og da han tåsar om det, så det nyer til hver minsta bøkstav, og hver minsta krauk, hver minsta detalj. Tog jeg vil tidsi hesa bøkjen her, som fullkomna myndløyga, og jeg vil give hverje detalj og gater, hverje stavelse, hverje åre, alt. Salmur 12, 6-6. Årene til herren skuirår, som silver røynd i ønnen brasslån av gjør, skurga i skjeiferer. Tu skalt være teg, o herre, tu skalt varvøyda teg, fra hesi 8 ever. Her sender henvist til Matteus 5, 18. Her som Jesus lovar at inntil himmelen og jord geng under skal en stavkrauker eller en små stav eller en stavkrauker ikke forgenge ur lovene. Skal ikke forgenge ur lovene. Alt varvøydast. Og her lovar God at varvøydast i jord. Du skal være teg, o herre. Du skal varvøyda teg fra hesi 8 mer. Hver i teg. Ja, hva visst det til? Han akkurat tog som Guds år. Det teg som han skal varvøyda. Åren til herren skuirår, som silver røynd i en brasslån jeg gjør, skurga i skjeiferer. Så stender her også i Salme 11, vers 5. Grunnvødlener vere øyder, hva kan hin rattvise gjera? Hvis du lovar fudgendan inn av teologiskolan her, hvis du lovar vantrykvande månen inn at omsida og omseta Bibelna som tar heva gjørs siden 1881, ja, så vera grunnvødlener øyder, hva kan så hin rattvise gjera? Han kan ikke gjera. Han måttleiser, han avvåpnaur. Nei, grunnvødlener ikke øyder. Tar ikke øyder. Grunnvødleren Guds år. Han ikke øyder. Og nok til at leta fudgendan hava nekka vi Guds år å gjera. Nei, jeg setter meg sjálfur av det. Det god til å give meg det. At jeg skulle omsette det og omsida det. Og heite det. Fullkomlig rett. Ta i verslig vald omsida Guds år for Guds folk. Ta Guds folk kommet under fudgendans vald, akkurat som Israel var kommet under filistana vald, her i 4 Samuels bok 13. Og renarne kom ut ur løyren til filisten og utrimon flokken. Ein flokkur vendi at vegin som løyer til offra, at lande Sjuals. Ja. Til herfra. Nå ta fanst ongen smyur ut jøkken alt land Israels. Tog jeg filistane skjøtto, at ikkje hebreerne gjer seg svør etla spjaut. Sart du? Og i Israel, her som jødane bo, hadde vært filistane kommer inn og tar nokt av Israelsmånen at være smyr, at kunne arbeide ved jatne, og tar slupp ikke gjer seg svør etla spjaut, så tar kunne ruse opp og takka valgt i atter, varst du. Og så stender, men alle israelittaner for åman til filistaner brøyna hver med over hekasøyn, og pløyaden sutt, og øksøyna og hakkarasøyn. Så er det, hette okkara svør. Vi fer ikke åman til fudgendan, vi fer ikke åman til filistaner.
Vi fer ikke om til Westcott og Horst, United Bible Society, James White og Nessel-teksten. Vi fer ikke om til Alexandria av brøynokkens vøre. Det gjør vi ikke. Vi fer ikke under versligt frafattelig, Guds spottelig, Guds avnoktande vald i vrøver ikke. Vi lærte ikke okkara svør, okkar hente, aldri. Ikke for nekka av gjørende. Det skal ønsken avfrelste prester komme djeva med denne bøybel. Ikke njeia. Ja. Tau høyde tår øyna fugl til hakkarnar og til pløgjødene og til kurslenar og til øksenar og a kvessa pujkstavnar øyna fugl. Men tar var under valden tar måtte sværa fyrir filistunen. Filistunen høyde vald i dem. Det skal aldri bliva så. Tui sier til at det skal omgang du komme nekar og seta seg av først King James. Jeg sitter jo an i sjolver. Ja. Tui har vi givet her. Tui han skal aldri lirskast under nekka som helst. Vald, nekka som helst nevnt. God øyrana. Ja, just well.